Post Activation Potentiation Trening, eller fransk kontrasttrening, er en treningsmetode for å øke maksimal styrke og eksplosivitet som er tatt mye i bruk det siste året. Ikke siden det er en så utrolig revolusjonerende måte å trene på, og superer overfor alle andre treningsmetoder, men grunnet den positive responsen jeg har fått fra spillere og forskningen som ligger bak. Kontrasttrening består enkelt forklart at man utfører en tung styrkeøvelse, for eksempel knebøy, for så går rett over på en plyometrisk aksjon med like biomekaniske vinkler, for eksempel box-up. Dette kan man være kreativ med, for eksempel idrettsspesifikt bevegelsesmønster på det plyometriske, som er illustrert på videoene over. Ved tung styrketrening så er målet vårt å få atletet til å produsere så stor kraft som overhodet mulig, da formelen for eksplosivitet består av kraft ganger hastighet delt på tid, eller stor kraft produsert hurtig. Det vi prøver på med kontrasttrening er først å produsere den store kraften, knebøy, og så produsere denne store kraften hurtig, box-up. Ved å initiere hoppet med en tung styrkeøvelse er det vist at man øker fosforyleringen av myosin-regulatoriske lette kjede, noe som gjør at aktin-myosin blir mer følsomt for kalsium, som blir frigjort fra det sarkoplasmatiske retikulum under etterfølgende muskelkontraksjoner. Og at vi da får rekruttert flere motoriske enheter, som gjør at vi kan produsere større kraft hurtig når vi først skal hoppe. Studiet har for eksempel vist at på et maksimalt vertikalt hopp, så hopper man høyere hvis man har utført en tung styrkeøvelse først, kontra hvis det ikke. En metafor på dette kan være et eksempel med at du kaster en tung stein på 8 kilo, så langt du kan 3 ganger, og etter den tredje gangen plukker du opp feil stein, og kaster heller en stein på 3 kilo, framfor 8 kilo. Musklene og nervesystemet ditt vil fortsatt fyre som om det var en 8 kilo stein du kastet, og du vil mest sannsynlig kaste den 3 kilo steinen mye lenger enn du ellers ville gjort. Kontrasttrening er vist i studier å øke vertikal spenst, hurtighet, styrke spark og kast, og til og med forbedret change of direction. Det er ikke noe hokus pokus fancy insta-influencer opplegg det her. Kontrasttrening har blitt brukt i mange år, og er forskning til å backe opp. I tillegg til at det er erfart at spillere som oftest føler seg mye mer eksplosive når de får inn litt kontrasttrening, og at ikke det blir kun tung styrke. Hva sier du om dagens økt? Jeg er fliten.